Hallgeir, fisking i Valdres. Ja, der har vi et spesielt kort fra 15. juni til 15. august, som gjelder de fleste vassdrager i Valdres. Da. Det litt større, og mye småbekker rundt omkring. Men ellers så har vi jo heilårskort for begge elv her, så du kan få sitte og fiske juleeften enn påsken når du vil. Og det vil da koste en 400 kroner for et år, og du får dagskort og vekeskort og den slags. Muligheten er der, så bare benytte også. Folk spør om som skal fiske i Valdres? Nei, de spør jo om den beste fiskeplassen, og det er vel vanskelig å sende alle på samme plassen, eller litt mer da, men de spør jo gjerne helst om hvor slags reiskap de skal bruke. Og nå på våren så er det vel stort sett makkfiske og litt rundt det som det blir brukt. I Begna, hva anbefaler du der nå? Nei, nå må det bli makkfiske. Det er noen få som har begynt nå i april å fiske litt grann. Men vi venter over til rundt 17. mai, så er det litt varmere, da kommer folket. Er det på stille områder, eller er det i stryka det fiskes? Det blir nok mye is og stryka rundt her ved brua her og utover. Og det er mange fine plasser der det er litt stillere med. Hva er det som fisker best i Valdres? Det har vært makk og det har vært flogo, men spinner og sluk er nok en sikker sak å bruke. Ja, jeg har et lite utvalg i spinner og sluk her, både sølv og kobber og gull. Det er det mest vanlige. Så har du da sluk og har litt spesiell spinner her. Så er det vanlig makkrok. Hvem tror du fisker best? Ja, vi satser på makkroken og makken. Han er ikke farlig å tre på, i hvert fall den makken. Det går bra.